Jo da. Nå er det 1010 ganger Eskel. Hey, ta på det. Det er jo 12. Ja. Det er jo 12. Ja da. Det er 12. Og det er kanta. Oh, shit da. Oi. Ha så. Eskel som spesial. Stopp, ni! Kaste! Oi, helst ikke! Den kanta! Så sprenger hele kassa, vet du! Oi, helst ikke! Oi, oi, oi! Du vet at du kan løpe på tur på de der med en gang jeg har satt frem lufta og sånn? Ok, den store da. Helvete mange skudd er oppe den der. Ja, det er en tom. Godt nytt år.